Velkommen til årets julekonsert med Bang & Bengtsson Musikkorps. I år er vi her i Sør-Aurdalshallen, men ikke i noen kyrkje dessverre. Alt er litt annerledes i år. Avstandskravet gjør at vi må breie oss litt, og det får vi lov til her. Vi kan i år glede dere med å framføre musikk som er litt utenom det tradisjonelle juleprogrammet, men dette kommer i tillegg til de varme julemusikken. Og vi er heldige å ha med oss en gjestesolist i år, som er Bjørn Magne Nyhage. Bjørn Magne skal framføre soliststykker på tre ulike messinginstrument. Og han får selskap til Ole Fønhus på ett av stykkene. Vi ønsker dere en fin stund sammen med oss, i håp om at julestemningen kommer i takt med våre juletoner. Da gjenstår det å ønske en ting. God fornøyelse! Ja, Bjørn Magne, nå er vi omtrent midt i konserten, og du har jo med deg tre forskjellige instrumenter i dag. To av deg kjenner vi godt fra før, men dette her har vi ikke sett så ofte. Hvor er dette? Ja, dette her er en barokktrompet. Det er sånn trompetene så ut på Bach og Händels tid, altså på 1700-tallet. Dette her har jo ikke ventiler, de ble jo konstruert først på 1800-tallet. Ja. Så da var det mye mer jobbing med luft og med lepper og sånt. Så, ja.
Altså når Bach og Händel har skrivit trompetstemmene på Messias og juleoratoriet, så er det sånne trompeter det som var tänkt brukt. Mm. Dette her er en kopi da, av en original fra Nürnberg, cirka 1700. Det blir spennende å høre Costellet. Hva er det vi skal spille? Kan du forklare ja, nå skal det? Vi, jeg har arrangert tre dansesatser av en engelsk komponist som heter Jeremiah Clarke. Mm. Så jeg har arrangert det for barokktrompet og brassband. Det, ja. Så vidt jeg vet har ikke det vært gjort før, i hvert fall litt i Wallers. Nei. Men det er veldig sjeldent, sjelden kombinasjon. Det er litt verdenspremiere. Ja, vi kaller det det. Ja. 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 Thank you.
Ja, Herman, hvordan synes du det å være i Sør-Ardalshallen og julekonsert? Ja, nei, det var en ny opplevelse, men jeg synes det var en positiv opplevelse. Ja. Og det å prøve å skape litt julestemning for bygdefolket, det har jo vært en prioritert oppgave for musikkorpset så lenge jeg har vært med. Jeg huksa spesielt en gang. Kirkekonserttiden har jo gått hele tiden. Så var det i min første tid i korpset, så var det noen som hadde funnet ut at kanskje vi skulle ta dette med julestemning et steg videre. Og så var det forslag om at vi skulle spille julesanger fra tårnet i Bangskirka. Heisann! Ja. Jo da, dette har vært bestemt, og ja, det skulle da skje på dagen juleeften. Ja. Når juleeften kom, så var det jo flintende kaldt. 20 kuldegrader omtrent. Men dette var jo bestemt, og da var det ikke noe veg tilbake. Så ja, jeg spilte klarinett den gangen, og tok klarinetten på bagasjebrettet og syklet til 5-6 kilometer til kyrkja. Og ja, vi fikk jo tina opp instrumentet nede i kyrkja, og så klatret vi opp i tårnet, og vi fikk jo plassert oss, det var vel 8-10 stykker til oss kanskje, som fikk plassert oss rundt kyrkjeklokken oppi der da. Og så med alle lemmene oppe da, slik at det var god gjønnotrekk. Nei, så vi fikk spilt lite grann, og så vi hadde drevet på lite grann, så kom far til en av oss som var med. Det var jo mest ungdommer av oss. Far til en kom og så var morsk og sa da at det fikk noe være måte på hva vi skulle utsette oss for. Så han rett og slett avslutta den konserten. Ja. Så sier jeg så har nok ikke det vært prøvd, tror jeg. Nei, det hørtes litt bøkent ut. Ja, det var det.